Hei alle sammen, og velkommen til Jannicke WebTV. I dag er jeg på besøk hos Kristine Lindholt Vittusen, som er coach og driver Kjernekraft Coach & Coaching sammen med Silje Haugen. Og de har også workshops innenfor Enneagrammet, og det er det vi skal lære om i dag og snakke om. Og det er kalt å være, eller det sies å være det mest komplette personlighetsverktøy nå i denne tiden vi er i nå. Og det er en personlighetsmodell da, som deler menneskeheten egentlig inn i 9 ulike typer. Og de typene skal vi lære mer om i dag. Velkommen skal du være, Kristine. Tusen takk. Vi har jo akkurat gjort et intervju på engelsk, men tenkte dette her er viktig for nordmenn også å lære mer om. Fordi enneagrammet er veldig stort i Danmark og i utlandet. USA, men ikke så, ja, men ikke så stort i Norge ennå. Nei, det begynner å bli mer og mer fokus på det. Ja. Norske Enneagramforeningen ble startet bare for 4 år siden eller sånt nå, tror jeg. Nettopp. Så det er forholdsvis nytt her. Ja. Og enneagrammet, det er et verktøy som vi kan bruke for å bli kjent med oss selv, ikke sant? Og kjent med andre. Ja. Og så deler den folk da inn i 9 ulike typer. Og det jeg tenkte umiddelbart da, når jeg ble introdusert i enneagrammet, var: skal jeg inn i en bås? Skal jeg inn i en type? Jeg vil jo ikke være en type. Men så går det dypere enn det. Ja, altså vi bruker å si det at enneagrammet, når det brukes riktig, da, putter ikke folk i bås, men det viser deg hvilken bås du har hatt en tendens til å plassere deg selv i, og om du vil veier ut av det. Enneagrammet er en måte å få mer selvaksept, også øke din emosjonelle intelligens, bli mer raus og forståelsesfull overfor andre, sørg for at du ikke blir så lett trigget av andre som har andre måter å tenke og være på enn deg selv. Men er det sånn at jeg er en spesiell type, og det, that's it? Eller er vi påvirket også av de andre typene? Alle har en dominerende type, en grunntype på en måte, men vi har alle typene i oss, i større eller mindre grad. Nettopp. Så vi blir påvirket av alle de andre typene. Ja, absolutt. Ja. Vi tenkte vi skulle gå gjennom disse typene her i dag, men først sånn historiemessig, altså når var det enneagrammet dukket opp i det hele tatt? Er dette en eldgammel tradisjon, eller er det noe spirituelt, eller er det mer innenfor psykologien dette har vært, eller hvor stammer det fra? Altså, i dag er det både et spirituelt verktøy, det er et psykologisk verktøy, det brukes innenfor business, altså det er veldig variert bruk av det. Og det er utrolig gammelt, og det er veldig vanskelig å vite sikkert når det dukket opp, og hvor gammelt det egentlig er. Det er sagt veldig mye forskjellig om historien, men det sies at man må skille mellom symbolet og teorien om personlighetstypene. Da. Men selve symbolet sies å være mange tusen år gammel, altså fra antikken. Altså symbolet selve. Av, la oss vise det sånn at folk skjønner hva det er for noe. Det har du her, ja. Som tusenvis av år gammelt, men ble introdusert til det moderne samfunnet på begynnelsen av 1900, 1916 eller noe sånt. Da, så var det en armener som het Gurdjieff, som brakte dette her til den moderne verden. Og så var det en som het Ichazo, som var den som plasserte personlighetstypene på de ulike plassene på symbolet. Det var rundt 1960. Men det var ikke han som fant opp det da? Nei, det var inspirert av gammel visdom. Ja, mange ulike visdomstradisjoner fra hundrevis av år tilbake som har inspirert den læren. Da. Så dette er sånn, vi vet ikke hvor det kommer fra, men det er en sånn knowing som har vært der lenge. Ja, og så var det en som het Naranjo som tok det videre og begynte å integrere moderne psykologiske ideer. Okay. Og begynte å undervise dette her på Berkeley i California på 70-tallet. Men grunnen til at det er vanskelig å si noe sikkert om historien er at det tok veldig lang tid før noe ble skrevet ned. Det foregikk på muntlig basis veldig lenge. Og de første bøkene ble jo utgitt på 80-tallet av personer som Don Rees og Russ Hudson og Helen Palmer blant annet. Så det var ikke før på 80-tallet da. Og det jeg synes er spennende er at jeg leste at de har kurs eller studieretninger, jeg vet ikke om det er studieretninger, men de i hvert fall underviser i det på Harvard og Stanford. Ja, det er flere universiteter nå som har det innenfor sine departements. Veldig spennende. Så nå skal vi lære om disse typene, og kanskje du kjenner deg igjen i noen av dem, og kanskje vi kan lære litt mer om oss selv.
Men bare først, hvordan, hva skal man se etter i forhold til det å finne sin type på en måte? Altså, mange tar en test, og det finnes mange gode tester der ute, men vi bruker alltid å si at ikke ta testsvaret for noe fasit. Du må bruke det som et utgangspunkt for videre gransking og refleksjon. Da. Men det kan gi deg noen ideer. Og en annen ting å se litt på, det finnes mange ulike inndelinger, triader, blant annet føletyper, kroppstyper og hodetyper. Så det kanskje en måte å først finne ut hvilken av de triadene du føler deg mest hjemme i. Og så mener du at man deler opp eneagrammet i tre deler? Okay. Så du har kroppstriaden her, så har du føletriaden 2, 3 og 4, og 5, 6 og 7 er hodetypene eller den mentale triaden. Ja, så det kan være en måte å begynne. Men det viktigste å se på er det som driver typen, og det, vi drives alle av en dypeste ønske og den dypeste frykt, det vi ønsker å unngå. Så det er også noe å se på når du prøver å finne din type, men det kan være en lang prosess. Så ja, jeg tenkte på det, for da må du jo virkelig grave ned i hva er min dypeste frykt, og det er jo ikke alltid lett. Altså, det er jo ikke som man vet umiddelbart, tror jeg. Og det er også vanskelig å vite, fordi jo sunnere du er, da, jo bedre du har det, jo mer tilgang har du til hele spektret. Okay. Til alle typene. Men jo mer usunn du er i din type, da, i nivå av selvinsikt, hvor vanskelig du har det, hvor mye under press du er, da blir du mer rigid i din type. Du blir mer begrenset av typen din når du er usunn. Og når jeg snakker om, det er faktisk litt viktig, det med sunnhet og usunnhet, da snakker vi om nivå av selvinsikt og utvikling. Okay. Enagrammet ser jo egentlig sånn ut, altså som en tredimensjonal modell. Hvor du har disse levels of development. De fleste, altså vi liker jo å tro at vi er oppe, men de fleste av oss er nok rundt her på average functioning. Og så har du nedover her, har du liksom, her begynner å gå skikkelig dårlig, og ned helt i bunnen, da snakker vi om psykologiske diagnoser og sånn. Da er det skikkelig ille ute. Og helt i toppen så har du disse fantastiske, inspirerende personer som typ Jeanne d'Arc og Gandhi og sånne type personligheter. Men de fleste har da et sånn gravitasjonspunkt et eller annet sted. Det er akkurat som du har en pinne. Så kanskje jeg, hvis jeg er her, så har jeg på en god dag beveget meg opp hit, og på en dårlig dag ned hit. Så hele poenget med selvutvikling er jo da å flytte det gravitasjonspunktet, punktet, da. Så du nettopp når enda høyere og ikke så lavt. Nettopp. Så en person, samme personlighetstype som er på, altså en ener for eksempel på høyt nivå, vil nesten ikke kunne sammenlignes med en ener på lavt nivå. Og det er det som gjør det hele så komplekst også. Nettopp. Du kan egentlig grave veldig dypt i dette her. Ja, det kan du absolutt. Ja. Tenkte vi kanskje skal gå gjennom de forskjellige typene. Og så har vi noen fine plakater her, for det er så fint å få dette visuelt. Og det er jo, dere har fått hjelp til å lage disse her. Ja, det er en kunstner som heter Elisabeth Thalén som har tegnet disse for oss. Og det blir jo en litt sånn karikering av typene for å kunne gi dere et sånt raskt overblikk. Men de er tegnet med veldig mye kjærlighet. Og når vi har hatt kurs, så har alle har virkelig tatt imot disse tegningene. Altså. Vi har kalt type 1 for Pirke til Petra. Ja. For hun kan være litt pirkete. Veldig, ordentlig, ofte strukturert, høy integritet, moral, opptatt av rett og galt, rettferdighetssans, og så videre. Og det hun dypest sett ønsker, det er å være et godt og et ordentlig menneske. Og være dydig og i balanse. Men det hun frykter aller mest, det er å være ufullkommen. Så det er på en måte det som driver den typen, da. Litt sånn pedantisk, eller? Ja, kan være litt sånn, kan bli litt bedre vitende. Den typiske læreren, eller lærerinne. Ja, litt sånn lærerinne. På det negative, litt sånn pekefinger tante Sofie. Fordi at denne gaven og dette ønsket om å gjøre verden til et mer perfekt sted, når hun går nedover i nivå, så kan det forvrenges til kritisk perfeksjonisme. Ja. Og litt sånn rigide holdninger og svart-hvitt. Nettopp. Men det hun bare prøver er å være et godt menneske. Og den rausheten er viktig å ta med seg når man skal prøve å forstå denne typen. Det har i hvert fall vært veldig innsiktsfullt for meg at hvis jeg opplever at en ener dømmer meg,
så husker jeg på at hun har allerede dømt seg selv så fryktelig hardt. Hun har den der indre kritikeren som hele tiden dømmer. Bra nok, ikke bra nok, rett og galt. Har vi noen eksempler for eksempel på noen personer i Norge som kunne vært en ener? Vi snakket om med en del andre enneagramentusiaster at kanskje dronning Sonja? Ja, nettopp. Ordentlig og fin og plettfri og ja. De er veldig sånn, de skal ikke bli tatt for noe, de skal gjøre, være et ordentlig menneske og et skikkelig menneske og sånn. Nettopp. Og eller så, Al Gore sies å være ener. Ja. Som også kan være veldig inspirerende og work for a higher good. Tenk på denne filmen han laget og ja, nettopp. Sånn, Inconvenient Truth. Så det er noen eksempler. Narvestad, hvis dere kjenner borettslaget. Der har vi også litt sånn pekefinger-type. Ja, nettopp. Tror vi går videre til toren, og den kjenner jo du godt. Ja, dette er smigrende Sigrid. Altid et kompliment på lur, og omtenksom og snill og hyggelig. Og sånn kalles ofte hjelpertypen. Ja. Og du er en toer, ikke sant? Jeg er en toer. Og det dypeste ønsket til toeren, det er å bli elsket og godtatt. Og være tett på andre mennesker. Da. Ja. Og den dypeste frykten hadde vært å være den eneste som er uønsket. Det er vondt. Jeg husker hvordan noen sa til meg en gang, hvem ville du vært, var på et enneagramkurs, hvem ville du vært hvis ingen noensinne trengte noe hjelp fra deg igjen? Og det kjenner jeg bare langt inn i magen. Så hvor mye jeg er drevet av å kunne være noe for andre og kunne hjelpe andre da. Ja, for den kjenner jo ikke jeg meg igjen i for eksempel, så jeg er ikke en toer, tror jeg. Og det betyr ikke at andre typer ikke er hjelpsomme, overhovedet ikke, men motivasjonen som ligger bak er forskjellig da. Så hun hjelper av og til litt for mye i de lavere nivåene for eksempel? Nettopp, og kan bli selvutslettende. Ja. Så det der ønsket om å hjelpe og gi og motta kjærlighet, den der ubetingede kjærligheten, den kan forvrenges nedover i nivå til det der behagesyke og behovet for å være nødvendig for andre. Ja. Og Tore, det kan være vanskelig for dem å se at de har noen issues rundt stolthet. Da. Okay. Jeg vet selv at jeg tenkte, hæ, stolthet jeg? Men jeg begynner å se det nå etter å ha jobbet lenge med enneagrammet. Har vi noen personer som i Norge for eksempel som kunne vært en typisk toer? Ja, kunne det vært da? Jeg vet, hvis du har sett Sex in the City, hun Charlotte, den karakteren, hun er veldig opptatt av at alle må ha en partner, eller så blir det jo fryktelig ensomt og alene og sånn. Og Florence Nightingale kan jo være den typen. Mor Teresa? Ja, kanskje det. Kanskje. Ja, vi snakket litt med noen andre som kjenner henne. Vi lurte litt på om kanskje Märtha Louise. Veldig sånn omsorgsfull, snill, varm, er der for andre. Og mener jeg hørte henne i et intervju også at hun sa at hun hadde liksom nesten vært selvutslettende fordi hun tenkte så mye på andre. Ja, nettopp. Så vet jeg, det kan kanskje rime litt med toeren og den toer-energien. Men vi kan jo aldri type andre mennesker. Vi vet ikke motivasjonen som ligger bak, så man kan ikke type noen andre bare på bakgrunn av adferden, så det blir ren gjetting da. Ja. Men toer energi fra henne får jeg i hvert fall. Ja. La oss gå videre til treeren, og den føler jeg at jeg resonerer litt med. Treeren eller fyreren. Vi har kalt henne Flinke Fredrikke. På engelsk kaller den ofte Achiever, type 3. Du ser at hun har gått igjennom mål, og så har gått forbi mål, fordi at det er kanskje ikke flink nok til å klappe seg selv på skulderen når hun har oppnådd noe, men jage videre til neste task og neste mål. Da. Så de må passe litt på å ikke gjøre selve livet til en oppgave. Ja. Så dette er en person som er opptatt av å få ting til, nå mål. Det kan være veldig effektiv, inspirerende mennesker. Kan inspirere andre mennesker til å nå sine mål. Imponerende mennesker. Den dypeste frykten deres er å ikke være verdt noe mer enn prestasjonene sine. Da. Ikke være verdifull. Ja, ikke være verdifull, og ønsker egentlig bare å bli verdsatt og akseptert og ønsket som menneske. Da. Og så trenger de, eller tror kanskje at de trenger å gjøre masse for å være verdifull. Ja, så det å komme hjem til seg selv og skjønne at de trenger ikke å gjøre
alt det der. De verdifulle i kraft av å bare være seg. Det liksom læringen til treeren. For den der med ønske om å, om å få ting til å, å være verdifull, det kan forvrenges nedover i nivå til sånn evig jag etter suksess på alle arenaer. Sant? Så de beste kakene og den beste mor og best på treningssenteret. Og det blir fryktelig slitsomt. Ja, kan være veldig konkurranseorientert. Skal i hvert fall ikke være dårligst. Nei. Så har vi noen typer i Norge som kanskje kunne vært en treer, selv, ja, på, i USA så tenker jeg i hvert fall på Lance Armstrong. Noen, noen, ja, der har vi sett begge sider av han. Og Oprah Winfrey sies faktisk å kunne være en treer. Vi snakket litt om kanskje en veldig inspirerende person, synes jeg, Gunhild Stordalen kanskje. Også sånn imponerende menneske som bare får ting til å virkelig, altså veldig sånn flott image da. Og nå vi på de emosjonelle typene, eller de som i kontakt med hjertet mer enn kroppen. Ja, 2, 3 og 4 føletypene, hjertetypene, men 3 er den av de tre, det den sentertypen i den triaden, og det den typen som kanskje mest ut av kontakt med følelsene sine da. Ja, vel. Så det som gjelder for treeren å gjenoppta kontakten med de følelsene. Er det litt sånn at hun eller han flykter litt fra følelsene ved å gjøre så mye? Ja, altså ved å prestere, stadig få ting til for å kjenne på den verdien da. Spennende. Let's move on to number 4. Ja. Hun så litt trist ut. Ser litt trist ut. Vi har kalt henne emosjonelle Eli. Fireren kalles også individualisten på engelsk. Kunstneren også kan det kalles. De må ikke være kreative kunstnertyper, men de kan være det. Men dette personer som kanskje aller mest av alle typene i stand til å romme alle følelser, både de gode og de dårlige. Følelsesmessig er veldig sterke ofte. Ærlige, autentiske. Og kan være veldig inspirerende på den måten og i det å være seg selv. Det de dypest sett frykter, det å ikke ha noen personlig betydning. Og det de dypest sett ønsker å finne seg selv og skape en identitet utifra sine indre opplevelser. Så de er veldig opptatt av identitet og det å på en måte være unik og litt spesiell og sånn, er det ikke litt sånn? Ja, og det kan jo bli for mye av det gode. Altså den gaven de har i forhold til å kunne uttrykke seg selv på en ekte og autentisk måte og legge til rette for at andre også kan gjøre det, det kan forvrenges nedover i nivå til et sånn behov for å være annerledes og unik og spesiell. Så da kan man på et lavt nivå være litt sånn ekstravagant eller meget spesiell sånn eller eksentrisk. Eksentrisk, ja. Sies at Michael Jackson var en firer. Prince. Norske eksempler. Vi snakket om kanskje hvis vi skal dra det litt tilbake til kongefamilien, kanskje Ari Behn. Ja, nettopp, ja. Og Karl-Ove Knausgård har blitt typet av enagrammiljøet som firer. Ja, for der det melankolien på en måte som kommer litt inn. Bare kontakt med det. Og det der ærlig å uttrykke det, ting akkurat som det er. Noen ville kanskje ha frykt for å gjøre det, men da blir det er viktigere å for fireren er det viktig å uttrykke. Å uttrykke seg, ja. Veldig viktig å uttrykke seg. Spennende. Ok, nummer 5. Her har vi en gutt. Her har vi en gutt. Nerdete Nils har vi kalt han, og det betyr slett ikke at alle femmere er nerder. Men de fleste femmere vi har hatt på workshop har bare digget han her, og det har hjulpet dem til en større forståelse og aksept for seg selv. Men på engelsk så kalles den ofte investigator, fordi at dette personer som gjerne ikke tar et svar for et svar. De vil gjerne finne ut selv og utforske og forstå hvorfor ting som de er. Kan ofte være pionerer innenfor sine fagområder. Og veldig opptatt av kunnskap og hungrig på å lære. Ofte analytiske, flinke til å ha både detaljer og overblikk. Ja, for nå er vi over på hodetypene. Nå er vi over på hodetypene. Jeg glemmer å si det. Fint. Det helt klart en av hodetypene.
Og det, det dypeste frykten, det å være udugelig og inkompetent. Mm. Ikke kunne nok på en måte, ikke vite. Mm. Ja. Og ikke kunne være til nytte for at de ikke kompetente. Det en dyp frykt, dypeste frykt. Og det dypeste ønsket, det å være kompetent nok til å kunne navigere trygt i verden. Da. De kan ofte føle at verden så komplisert, det så vanskelig å forstå seg på mennesker. Og, det liksom ingen oppskrift for hvordan man skal forstå andre mennesker. Nei, for de trenger på en måte en oppskrift for hodet. Ja, det er ofte det de savner. Da. Ja. og det der ønske om å være til nytte, bidra til verden med kunnskap og være til nytte, det kan forvrenges nedover i nivå til at det blir sånn unyttig spesialisering. Da. At de fordyper seg for mye og går for mye i detaljer og mister litt og tar utdannelse etter utdannelse etter utdannelse. Kan godt være, ja. Og så er det viktig for dem å stole på seg selv og trosse frykten og komme ut med det de har. Og da kan de være enormt inspirerende. Altså, tenk på sånn han, Rød Ødegård, astronomen. Han, ja, ja. Han er jo fantastisk formidler av det, all den kunnskapen. For når de på høyt nivå, så deler de veldig raust av denne innsikten sin. Mens på lavt nivå kan det bli litt mer sånn, åh, dette mitt område, jeg vil ikke dele det med noen, fordi at det føles truende. Åh, oh, ja. Nettopp. Og så kommer vi til nummer 6. Fortsatt hodetype. Ja. Bekymrede Bård har vi kalt han. Han sånn som tar høyde for alt. Her har vi paraply og kompass og sikkerhetslås og det meste. Åh, oh, ja. Ofte lojale typer, analytiske, kan være sånn som utfordrer autoriteter litt. Mm. Også gode til å ta vare på fellesskapet. Fellesskapet er ofte viktig for dem, det å kunne regne med andre. Mm. At sammen står vi sterkere. Og den dypeste frykten, det å måtte ikke kunne klare seg å overleve alene i verden. Overlevelse, rett og slett. Ja, altså, at det for utrygt. Mm. Mens det høyeste ønsket å finne den der tryggheten og klare seg selv. Da. Har vi noen eksempler på en type der i Norge eller i utlandet? Jeg slet litt med å finne noen norske eksempler, egentlig. Ja. Det ofte så synes jeg... sekseren kan ofte være litt vanskelig å type. Det er så mange sider ved dem. Det så både og på den ene og den andre siden. Okay. Det kan være litt en av de typene jeg synes i hvert fall vanskeligst å type. På engelsk, så, eller i USA, så har vi pleid å treffe Moody Allen som en mulig sekser. Ja. George Costanza i Seinfeld. Og en inspirerende sekser sies å være Bono. Ja. Eller Frodo, nevnte du. Ja, Ringenes Herre, som på en måte har den frykten, men trosser frykten fordi han har denne indre guiden som bare leder han dit han skal og gjør noe stort for fellesskapet på en veldig inspirerende måte. Ja, nettopp. Mm. Spennende. Ja, skal vi ta syveren? Ja, artige Ali har vi kalt han. Og det ikke sånn at alle syvere klovner, men det ofte positive, mulighetsorienterte, mange baller i luften, optimistiske og gøy alle mennesker kan være. Veldig mye god energi og få hos syveren. Altid positiv, altså de som veldig gode på positiv tenkning hele tiden. Ja, og så kan det jo bli for mye av det også, selvfølgelig. Ja. Så det høyeste ønsket til syveren, det å bare bli glad, være glad, tilfreds og oppfylt, og tilfreds med det som da. Mm-hmm. Og det dypeste ønsket å bli fanget i smerte eller dypeste sorg. Frykt? Nei, dypeste frykt er fanget i sorg eller smerte, som ikke kunne bli lykkelig. Så de ikke så glad i smerte, de tåler ikke det på en måte, eller klarer ikke å være i det? Ja, det er vanskelig for dem, og så du kan komme til å oppleve at at hvis du åpner deg for en syver og forteller om problemene dine, at de kanskje ikke er så lett for å være i det med deg, men heller vil prøve å avlede med noe morsomt og hyggelig. Da. Det kan være en tendens. Eller fikse deg. Ja, eller fikse deg. så den
den gaven de har og det ønske om å gjøre verden til klare sted for oss alle og bare nyte livet og sånn, den kan forvrenges nedover I nivå til eskapisme og overforbruk. Ja, at det kan være at de shopper for mye eller spiser for mye eller hele tiden opplever nye ting. Søker sånne kick for å slippe å kjenne på smertefulle følelser, da, som en sånn flukt. Ja, nettopp. Det er litt av mønstret. Ja. Har vi en person her I Norge, for eksempel, som kan være kanskje en syver? Jeg får liksom, I hvert fall veldig syverenergi fra Harald Rønneberg. Ja. Kanskje Alex Rosén? Ja. Kan være. Mm-hmm. Og Robbie Williams, en sånn, og Robin Williams også faktisk, komikeren. Men Robbie Williams hadde en sånn video som ble lagt ut da kona var I fødsel, og riene var I full gang, hvor han bare sto og danset og sang sangene sine og showet foran henne, for å på en måte avlede henne fra smerten. Da. Ganske syveraktig, for meg. Så, men igjen, det blir en synsing alt dette her. Da. Ja. Mm. Ja, og så tar vi neste, som nummer 8. Det var en kraftfull kar. Ja, vi har kalt han sjefete Sigurd. Mm. Ofte glad for å ta ledelsen. Kan være veldig visionære, inspirerende typer. Rettferdighetssans på høyt nivå. Og opptatt av å beskytte seg selv og andre. Særlig de svakere kan stå opp for de som svake. Og det dypeste ønsket å finne sin egen retning I livet og klare seg selv. Og den dypeste frykten, det å bli skadet eller kontrollert av andre. Og du ser han har dette store hjertet, men han har også et skjold foran som symboliserer det at han virkelig beskytter dette hjertet sitt og setter opp en sånn mur for at ingen skal trenge gjennom og skade han. Da. Så noe av utfordringen her kan være det å kunne være sårbar. Da. Det ikke så lett for en åtter nødvendigvis. Nettopp. Så den gaven de har, den kraften og det ønsket om å passe på seg selv og andre, kan forvrenges nedover I nivå til sånn konstant kamp om verden. At alt en kamp som må vinnes. Mm. Og den manglende evne til å kunne være svak da, og sårbar. Ja. En ledertype kanskje ofte? Ja, ofte. Ja. Mm. Har vi noen typer her? Jeg tror vi snakket litt om Trump. Ja, Donald Trump. På den lavere nivåen. Ja, det mange som sier det kan være otter. Altså, jeg får I hvert fall veldig otterfornemmelse. Usunn otter her, altså. Mm. Men et mer inspirerende eksempel, Martin Luther King. Ja. Og den kraften hans og lederegenskapene. Ja. Mm. Ja, og så har vi en siste her, nummer 9. Type 9. Vi fredelige Frida, som ofte veldig, det nieren da, kalt for peacemaker på engelsk ofte. Vi liker jo egentlig best å bruke tallene, for da blir det ikke så snevert, det blir litt sånn karikert når vi skal bruke labels. Ja. Men det også en fin måte å bare huske det på når man først skal lære det. Men omsorgsfulle, varme personer, inkluderende, ofte gode meglere I konflikter. Og evne til å se ting fra begge sider. Og, Noen diplomat. Diplomat, absolutt. Og har ofte sånn der deilig, behagelig ro over seg, da, som kan være inspirerende. Og det dypeste frykten, det tap og adskillelse, altså på en måte ikke være en del av det hele. Og det dypeste ønsket til nieren, det å ha ro I sinnet. Peace of mind. Ja. Og det ønsket om å gjøre verden til et fredeligere sted for oss alle, det kan forvrenges ned I nivået til en slags sånn latskap. Og da mener jeg sånn, I forhold til å ta tak I ting som virkelig viktige for deg. Da. Mm. Det kan være vanskelig for en nier av og til å speak up. Altså, fordi de kan være litt redde for konflikt, kan ofte være litt konfliktsky. Fordi at det så viktig for dem å beholde den harmonien og roen. Da. Så de trenger kanskje da å bli tørre å gå inn I en diskusjon? Og bli mer selvhevdende. Og... Ja, nettopp. Mm. Har vi noen person her som kan være en typisk?
Ni? Typisk nier, hva kunne det vært da? Jeg vil snakke litt om kanskje kongen og kronprinsen. Ja, nettopp det. Nier fornemmelse der, hvis vi skal snakke mer om kongefamilien. Da har vi tatt hele kongefamilien. Ja. Dalai Lama. Bortsett fra Mette Marit. Ja. Dalai Lama. Ja. Marge Simpson. Ja, nettopp. Veldig forskjellige eksempler her. Ja, ja, ja. Det er ikke så lett å... Men det er litt fint med eksempler, for da får man et bilde på det, selv om vi ikke er helt sikre på det. Mm. Så som du sier, at man skal egentlig ikke gå rundt og tenke, det er en nier og det er en toer da. Fordi at man kan ikke vite egentlig hva som foregår inni personen. Så det er også viktig, det vi sier alltid når vi holder workshops, at du kan ikke være med på vår to dagers workshop og gå rundt og fortelle alle hvilke typer det er. Fordi at måten man finner sin type, det er selvrefleksjon. Det er bare du selv som kan finne, altså som vet hva som virkelig driver deg. Da. Ja, nettopp. Men hvordan har dette hjulpet deg i ditt liv? Å oppdage at du var en toer, altså hva gjorde det med deg? Det gjør at jeg forstår litt mer mønstrene mine og mekanismene mine. Har fått en større ro, en større selvaksept. Og også en større forståelse overfor andre. Så jeg opplever at før jeg kjente enagrammet, så ble jeg så mye lettere trigget av andre mennesker som hadde andre måter å være på, andre måter å reagere på enn meg selv. Da. Jeg kunne for eksempel bli veldig skremt av veldig sånn kraftfulle åttere som tok mye plass, og det gjorde at jeg bare ble svakere. Men nå kan jeg opplever at jeg kan møte dem med større raushet og empati, selv når de ikke er så veldig konstruktive, så vet jeg at det dreier seg ikke om meg. Altså, det er noe i dem, da. Jeg tror veldig på det at alt vi gjør dypest sett er enten en søken etter kjærlighet, eller et uttrykk for kjærlighet. Og det er ikke så lett å se det når folk viser negative personlighetstrekk og sånn, men når du tenker på det sånn, så blir i hvert fall jeg mye rausere, og jeg blir ikke så lett trigget da, når jeg kan forstå det. Så du merker faktisk det, at du har blitt mindre trigget etter du har da fått kunnskapen? Altså den. Men er det mer en intellektuell kunnskap, eller er det også en dypere emosjonell transformasjon som kan... Det er mye intuisjon i det også. Ja. Og det, fordi at du, igjen, jeg kan ikke vite. Jeg kan ha en relasjon som er vanskelig, men jeg kan ikke vite hvilken type dette mennesket er. Men jeg kan likevel, hvis jeg får en usunn åtterfornemmelse, så kan det likevel gi meg noen tanker og noen strategier for hvordan jeg best håndterer det, og hvordan jeg sørger for å ikke bli så påvirket av det og ta det så personlig. Fordi vi har igjen alle typene i oss, så selv om det kanskje ikke var en åtter, så var det i hvert fall noe åtter-energi der da. Og du forstår hvorfor det trigger deg, ja. Ja. Og det har vært for eksempel for meg som toer, så har jeg alltid vært litt konfliktsky. For jeg har så behov for å bli godtatt og føle meg elsket da. Og det der å krangle ble jo da veldig vanskelig for meg. Og i forhold til min mann som er åtter, han har liksom ikke noen problemer med, han kan godt ta en fight og føle at jeg må liksom ha litt action av og til da. Jeg kan ikke bare gå rundt og glise. Og i begynnelsen av vårt forhold så synes jeg det var veldig vanskelig. Når det ble krangler så ble jeg så redd da. Men så har jeg liksom sett hvor verdifullt det er og hvor farlig det er om man ikke tar opp det som det faktisk er behov for å ta opp. Vi kan ha en liten krangel og så går han plystrende ut av rommet, så innser jeg plutselig at det er så farlig dette her. Så jeg har på en måte lært meg å krangle. Og krangle uten å alltid bryte sammen i gråt. Men at det er greit at folk er uenige. Og det betyr ikke at folk ikke liker deg som person av den grunn. Så spennende. Hvor kan folk henvende seg hvis de ønsker mer informasjon om enagram og har lyst til å gå på kurs? Hjemmesiden vår kjernekraft.com for eksempel, og det er også veldig spennende å ta kontakt med Enneagramforeningen. Der er det masse spennende foredrag og ting som skjer. Folk som bare brenner for å fortelle om dette her til verden. Ja, og det er masse videoer på YouTube. Når jeg skulle gjøre research, så fant jeg så mye. Så det er mer enn nok. Enneagraminstituttet sin hjemmeside vil jeg absolutt anbefale. Der er det mye godt materiale. Ja, nettopp. Og jeg har bare lyst til å si at det er så viktig at folk forstår at dette her er utrolig morsomt. Det er så fascinerende, det er så gøy.
Det ikke noe alvorlig greie. Men samtidig så kan du gå veldig dypt i det. Det kan være en spirituell Absolutt. Reise. Mm. Men, det veldig nyttig for coacher, for eksempel, i forhold til å, vite hvilke spørsmål du skal stille for å virkelig komme inn til kjernen. Ja. Det litt derfor vi har kalt oss kjernekraft også, for det dreier seg om å skrelle vekk alt det uviktige og komme inn til det som virkelig betyr noe for oss. Da. Og det ikke det at vi skal bli kvitt personligheten, men ved å komme mer inn til essensen, så blir personligheten mer fleksibel. Det blir, vi får tilgang til et mye bredere spekter. Da. I oss selv. I oss selv. Ja. Altså, så poenget er ikke å bli en ny person eller å bli perfekt, men å bli mer hel da, og få tilgang til et større spekter av egenskaper. Det var fint. Jeg lar det være siste ord. Tusen takk, Kristine, og lykke til med arbeidet deres. Takk skal du ha. Og takk for at dere så på, og husk å abonnere på kanalen, så får dere varsler om nye videoer. Ha det bra!